Det første stortingsvalget i det selvstendige Norge ble avholdt i 1815. Det skal ikke nok sies at Norge var i union med Sverige på dette tidspunktet, men til enig så fikk vi beholde vårt storting og vår regjering, og grenser vi hadde til felles med Sverige var utenrikspolitikken og kongen. I motsetning til i dag ble stortingsvalgene avholdt hvert tredje år, slik at valget etter 1815-valget kom i 1818. Og det var først i 1945 at vi fikk dagens ordning med et valg hvert fjerde år. Antallet stortingsrepresentanter økte også i perioden 1815 til 1936, fra 87 i 1815 til 150 i 1936. I 1884 ble parlamentarismen innført i Norge, og med det kunne man opprette politiske partier her til lands. Høyre og Venstre ble stiftet samme år, mens Arbeiderpartiet ble stiftet i 1887. 17. mars 1911 ble Anna Georgine Rogstad den første kvinnen som ble innsatt på Stortinget. Og Anna Georgine, hun kom fra partiet Fristillende Venstre, og hun kom til Stortinget i kraft av å være vararepresentant for Høyres Jens Bratteli. I 1913 ble det innført allmenn stemmerett for kvinner, og dette trådte i kraft for valget i 1915. Mens herrene fikk allmenn stemmerett 15 år tidligere ved valget i 1900. Stortingsvalget i 1936 skulle vise seg å være det siste stortingsvalget som ble avholdt før 2. verdenskrig. På grunn av okkupasjonen av Norge mellom 1940 og 1945 falt stortingsvalgene i 1939 og 1942 bort. Og dette medførte at det stortinget som hadde blitt valgt i 1936 ble sittende i 9 år, fram til 1945. I neste episode kommer jeg til å ta for meg historien om stortingsvalget fra 1945 og fram til i dag. We'll be right back.